Velkommen til vårt kontor. Velkommen til kontor. Bang, bang. Bam. Her skjer det greier. Pult. Det er greit pult. Kommer litt nærmere kameramannen. Skjønner jeg, er det noe vann? Her er det crazy ass klovne DVD. Kaffekopper. Glass. Strøm. TV, som ikke kobler opp. Big ass TV. Shit! Sett. Vet av den. Og alt sprit du kan orke. She's crazy her. She's crazy. Det er sånn vi jobber da, bare sprit i munnen, liksom. Beina på pulten. Sprit i hendene. All that sprit. Gratis også. Free Wi-Fi. Wi-Fi. Nice. Tar du bilder, da? Tror du tar bilder? Her jobber jeg, Francisco, med å komme på serieideer som skal kanskje komme på TV. Jeg kan ikke si hvilken kanal, for jeg tror ikke vi får lov til å si det. Men det er statskanalen. Men i hvert fall hyggelig, Francisco, å si om deg selv til seerne. Jeg er her for å hjelpe Ahmed med å komme på ideer til noe som kan være en serie. Kanal. Jeg kan ikke si hvilken kanal det er. Men vi sa det i sted. Sa du det? Ja, jeg tror så. Ja, det var jeg som sa det. Nice. Altså, nå jobber vi. Det er sånn her vi jobber. Vi sitter her. Har du noen ideer da? Eller er du bare på YouTube nå? Nå var jeg på YouTube. For å få inspirasjon, så må man være fysisk aktiv. Så nå skal vi ta push-ups for å stimulere hjernen. Det er ikke sant. Har du noe idé nå? Har du noen andre ideer? Sit-ups. 50. 51. Hva med helgeshow? Helgeshow? Ja. Og folk som ikke vet at de skal gjøre helga. Ja. Tips. Tips til shows. Se på dette. Se på dette, så får du vite hva du kan med. Ja. Det har vi det. Nei, det her er vårt kontor, da, der vi jobber. Jeg tenkte å rydde litt, da. Det får på en måte hodet i gang. Når du ser, det er litt rotet det her. Når jeg rydder, bam, så begynner det å komme. Kan vi ta den i skrapen? Ikke sant? Ja. Jeg tenker det, så ser jeg sånn her. Jeg tenkte å ta den hjem, da. Du skal ta den med noe hjem? Ja. Ta med deg hjem, og så i morgen så kommer vi... Ja, du kommer tilbake med noe der. Vi stjeler ikke det. Ja. Ta med deg hjem. Altså, man gjør det, så bare begynner ideen å komme. Ja. Ikke sant? Av og til det beste bare distraherer seg litt fra selve jobbingen. Egentlig, ja. Og så bare kommer det så mye. Du så jo i stedet når vi trente. Nei, ja. Så kom vi jo på... TV-show, ja. Og helgeshow. Helgeshow. Vi sa vi pratet om helga, vi kom på et show. Uffa, med riddeshow. Riddeshow. Der ser du igjen, det bare kommer. Det bare eser på den. Yes. Stjeleshow. Stjeleshow. Nå jobber vi. Dette er jobbing. Tar du bildet? Du filmer? Ja, takk. Ja. Jeg tror han har bildet oss.